Lite stemme for Rosenborg, og på overtid tar Nicky Billy Nilsen frustrasjonen til ekstreme høyder. Vil ha straffe her, men får i stedet sitt andre gule. Da klikker det for 25-åringen, som ser ut som en dansk versjon av Hulken. Det ender med tap for Rosenborg. Sandnes Ulf tar en sterk 1-0-seier. Så i stedet for å si noe dumt til dommeren måske, eller noe annet, så hadde jeg så mange aggresjoner i min kropp, og på den måten kom det ut. Det er overhovedet ikke noe med å gjøre.